Juhu! Marianne Methi fra Team Bisvold Dogtraining her. Det mange av dere følgere som følger oss som har spurt om oppdatering på lille Sirius. Sirius da den lille svarte hunden her som en import, så han kom jo ikke til oss før han var 4 måneder. Og de 2 første månedene der, de så ekstremt viktige, treningsmessig og connection og alt det der, og de mistet jo jeg. Sirius, han bodde på den tida i en flokk, i en pack, uten å egentlig ha noe særlig med trening. Så når han kom til Norge, så var jo alt nytt. Han hadde først en 24 timers reise i bil, før han kom til Norge, og var rett inn i flokken. Det har gått kjempefint, og han har venner med alle, og enda ikke kranglet med noen her. Kanuten har kan og styre sin begeistring, men hun har ikke gjort noen ting. Så det her har egentlig gått kjempefint. Men jeg ser jo at han virker litt sånn, vimsete, litt sånn, ikke klar for ting nødvendigvis, sånn som jeg ser at andre kanskje var på hans alder. Så jeg har latt han fått lov til å være hund, jeg har latt han fått lov til å være valp. Jeg har ikke kommet med noe krav eller sagt at det og sånn, men så vi har trent hver eneste dag, men vi har trent hverdagslydighet og det å oppføre seg i flokken, sitte og vente før han skal ut og inn av bilen, vente før han skal ut og inn av døra, vente før han får maten sin. Det har også vært en kamp om å få han til å spise, og han skulle i hvert fall ikke ha godbiter, og han skulle i hvert fall ikke leke. Men nå har disse tingene da begynt å løsne. Han har blitt 5 måneder, han har fått lov til å ta ting i sitt tempo, uten at jeg har tvinget han til noen ting. Så nå først ser jeg at det løsner, noe som megakult. Så det jo nå morroa sånn sett begynner. I dag var han i hallen, han var løs, han surret rundt litt først, bare for å se seg om, og så kom han og søkte og ville være med å trene. Og det det dere ser her. Nå det egentlig å fokusere på kontakt, som var litt vanskelig for han her i hallen. Det var litt mye lukter og litt mye lyder og litt sånn, men bare det å gjøre sånn som han gjør her nå, det har han jo gjort her i en måned liksom, men det har tatt tid å gjøre det andre steder, så generaliseringen ekstremt viktig det nå. Jeg liker at han koset og at han søker kontakt, for det jo sånn jeg gjerne vil ha det. Så vi driver masse med rotrening, vi driver med å søke etter godbiter, vi driver at han skal følge godbiten ikke minst, sånn som det her. Det har han jo ikke gjort før. Når han kom hit, så skulle han, som jeg sa i sted, overhodet ikke ha godbiter. Han spytta ut pølser og ost, alt hva jeg prøvde. Altså, alt hva jeg prøvde. Nå bruker jeg Amnipuro sine godbiter her sånn, med Ann. De han veldig glad i. Og som du ser, kan han følge godbit, så kan han også gjøre bare et par sånne småtriks. Det faktisk første gangen han følte begge veier. På et annet sted enn hjemme, da, vil jeg merke. Og så får jeg stadig vekk spørsmål om hvorfor jeg sitter på gulvet, eller for at jeg lat, liksom, og det ikke det. Det fordi at jeg føler, og det meg, det betyr ikke at alle andre trenger å gjøre det, men jeg føler at når jeg holder på sånn som det jeg gjør nå, så det den connection jeg får med han uten å på en måte bli stående over han, som jeg personlig synes litt viktig. For hadde jeg blitt stående over han, så hadde det mest sannsynlig blitt litt for mye for han, og i hvert fall på et nytt sted sånn som det her. Så derfor så velger jeg å sitte på bakken, jeg velger å la han søke opp meg, og jeg velger å la han komme til meg, og det gjør han også. Jeg ser også en annen øvelse som jeg veldig glad i, og som jeg liker å gjøre med valpene, eller liker å gjøre det med alle hundene mine egentlig. Det å kaste godbiten unna når vi har gjort ferdig ting, sånn som det her, sånn at han må søke meg opp igjen. For da ser jo jeg om han klar eller ikke. Det var helt på slutten av økta i dag, så når jeg kastet godbiten unna, så fikk en raptus foran speilen bort ved veggen. Og det fortalte meg at, ok, nå har jeg holdt på litt for lenge, for da forsvant konsentrasjonen hans og fokuset hans, og jeg burde avslutte tidligere, sånn at han for å lykkes godt på den. Så det jeg gjorde da, var at jeg avslutta, tok den til meg og avslutta positivt, og så avslutta vi økta, så fikk en annen pause. Og den roen jeg gir også her sånn, for han ekstremt viktig, så vi sikkert skal tippe lov for han. Og det vil jo ikke jeg ha, jeg vil jo ha roen og kosen og konsentrasjonen. Jeg ser jo det at han trives jo veldig godt med akkurat det. Men det å finne den der
den gyldne middelvei for alle og enhver. Fordi sånn som han sånn, kjørven en helt annen, kanutten en helt annen, og Vega så definitivt en helt annen. Så det å finne den gyldne middelvei for deg og din hund. Og her ser du da at jeg har kommet meg opp I stående stilling. Da ser du at ting ble plutselig litt vanskeligere for han. Men han utfører det han får beskjed om allikevel. Jeg burde slutta på den forrige, når jeg holdt på med det forrige.